kjøre fra London til Mongolia i biler som absolutt ikke er laget for den type tur. Du heller på det, fyr! Galskap satt i system. Kjempe på episk steder. Det er om å gjøre å ha den feteste reisen. Er det mulig? Da, gutter, har vi passert grensa til Asia. Nå er vi der vi skal være. For meg er denne turen en virkelighetsflukt. Jeg vil gi slipp på rutinene mine i 2 måneder. Jeg synes man bør oppleve så mye av verden som mulig for å bedre kunne forstå andre mennesker og andre kulturer. Jeg synes det er alt for mange trangsynte bollehover i Norge som vet så mye om alle mulige andre steder. Men det er veldig få som vet noe om Sentral-Asia. Det er et sånt litt sånn obskurt, postsovjetisk sted som veldig få har fått mulighet til å oppleve da. God morgen, mann. Akkurat nå er vi i Kappadokia. Skal prøve å komme oss opp på en ballongtur. Og for å få til det i morgensola så er vi nødt til å stå opp tidlig. Det her var tidlig, altså. Jeg trodde ikke det var ulv var det vi skulle få bruk for her i Tyrkia. Men jeg er forberedt. Jeg kommer til å knuse alle linsene dine, Petter. Alle linsene dine. Det her blir rått. Aldri flydd luftballong, jeg. Jeg tror ikke jeg skulle bli så gira over luftballongferd, egentlig. Nei. Og men ved å stå og se på de her gigantiske ballongene. Se bare alle ballongene utover her, liksom. Oppover alt, over hele. Og så i dette landskapet, liksom. Det er jo helt surrealistisk. Da kjører vi. Ballongferd neste. Vi bare litt grann opp i denne ballongen her om morgenen. Det er min favorittmåte å våkne opp på. Are you ready? Yeah. Ready. Enjoy your flight! At det skulle være så fredfylt og så givende på en så rolig måte, det var merkelig. Det var som å være på en helt rolig sjø. Og det var så fint. Utsikten over Kappadokia fra luftballongen, den var surrealistisk. Du trodde ikke helt på det du sa. Det føltes som at du var inne i et maleri. Og det ble bare mer spektakulært jo høyere vi steg. Jeg skulle gjerne vært der oppe i dagesvis. Det var som å stoppe tiden, at du var i en slags boble der oppe. Det var en fin opplevelse. Kappadokia har en veldig sånn spesiell natur. Det er noen steinformasjoner her som du kanskje ikke finner andre steder i verden. Det er helt særegen som jeg tror du må bare hit for å se det. Kanskje noe av det fineste som jeg har sett sånn med mine egne øyne. Jeg er jo litt over middels interessert i geologi, da. Det man kan se ut av disse formasjonene, det er jo det at de er laget av
en ganske svak bergart, da, som fra vulkansk materiale. Sant? Det vil si masse leire og aske som veldig lett eroderes vekk av vann og vind. Og disse formasjonene de tåler rett og slett ikke tidens tann. Så år for år så blir det mer og mer visket bort da, og blir om til bare sand. Jævlig frodig her nede i dag på grunn av den vulkanske asken. Ser de steinene på toppen her. De fungerer på en måte som paraplyer som hindrer erodering på de søylene. Så alt dette her rundt her, det er bare blitt knust vekk, bortsett fra akkurat der. Så derfor de står igjen? Ja. Så det er ikke Tyrkias svar på Stonehenge, altså? Niks. Dette er naturen selv. Shit. Den første uka på tur, den har gått utrolig fort. Jeg hadde liksom forventet at det skulle føles som at vi var så utrolig lenge på tur for at vi skal sitte i bil så lenge, men den første uka har bare flydd forbi. Håper egentlig at de neste 6 ukene ikke går så fort. Jeg har lyst til å få inntrykkene og dra dem inn til meg, og sånn at jeg skal huske dem i forhåpentligvis resten av livet. Ja. Jeg driver og monterer noen lange lys vi har her. Så vi får til å se litt om natta når vi skal kjøre på med egentlig slettene i Mongolia. For der er vi avhengig av å ha godt lys. Steindødt i hvert fall. Shit, ass. Du, jeg må gjøre det her i bilen mens vi kjører, så vi ikke bruker mer tid på det her. Blir det nok juice av dette her, Lars? Jeg vet ikke. Prøver litt av tjuvkobling. Jeg liker lyden av det. Nei! Jeg hadde sånn trua. Snart så kobler jeg lyset rett til batteriet. Jeg føler at allerede nå etter en uke så kan man begynne å se tendenser til en slags gruppedynamikk. Der Torkild tar rollen som litt sånn engstelig onkel, som er veldig HMS-orientert. Da har vi fått en varsellampe i dashbordet her, som viser et eller annet med oljen. Det er ikke bra. Mens jeg og Lars, vi er litt mer sånn drittunger som gir heller flat pedal i et par timer, og ser vi om det går. Her var det mye olje som var borte, ja. Hvis olje forsvinner i motoren, så er det et stort problem. Ja. Da er kanskje toppakninga rykker eller prøver å fortsette. Og det er jo veldig bra at noen tar på seg den rollen. Heller så tror jeg ikke vi hadde kommet til Mongolia. Det er rett frem. 500 meter, 500. Ja, stå på veien. Tidligere i dag så fikk vi litt problemer med bakluken på bilen. Vi fikk ikke åpnet den. You speak English? No. No English? Hey. Yeah. Problem? Problem with car. No open. No open. Ja. Ja. Nå skal han ringe, vet du, en liten helt sikkert som kan mene litt ting om dette her. Og en som ligger i veien. Ja, du, vi må ta ut alt. Han har en plan om at kanskje noe som ligger for en sånn sele. Ja. Off. Har vi pakket for full? Jeg synes det var ganske flaut. 3 ingeniører på tur. Jeg var så apatisk og trøtt at jeg kunne ikke bry meg mindre. Det var helt greit. Vi lærte oss en lekse, og den leksen er at du må kule den ned. Du må unne deg selv litt søvn av og til. Du klarer ikke å være Superman i en uke i strekk. Du må hvile. Overrasket over at det var så enkelt. Flau over at vi ikke skjønte det selv. Og jeg er glad for at det er fiksa. Da får meg noe litt mer dekkende. Greit å ha litt mer klær. Mer konservative folk her.
I Oltu så ble vi møtt av en fransk-tyrkisk familie som lurte på hva pokker vi gjorde I Oltu. For jeg tror ikke de får mange turister dit. Fikk jo knøvlet oss fram på den meget begrensede fransken vi kunne. Men vi klarte nå å holde en viss samtale da, og ble tatt med til en lokal kebabsjappe. Spiste der godt og vel, og sammen med alle de lokale. Det er bra tilfelle, ja. Vi planer ikke å finne restaurant selv før det var noen som kom og stoppet oss. Jeg har følt meg så velkommen I Tyrkia. Det har vært smil, folk har tatt imot oss med åpne armer og hjulpet oss uten å ta en krone for det. Det var så godt, det. Det var også den lille tette atmosfæren rundt hele sjappa. Det var ganske stilt når vi kom inn, men nå det herlig. Folk sitter og slapper av, spiser lunsjen sin, har det ålreit. Vi jobber så vidt. Men jeg fikk over tidligere. Perfekt! Da har vi mat I bilen. Ha det bra. Ja, har du passet, Torkild? Ja. Da jeg kom tilbake fra den restauranten, så sto det en politibil der og et par politimenn. Så jeg tenkte egentlig at nå har vi dratt på seg parkeringsbot. Men det var egentlig ikke det de var ute etter heller, for de leita vel tydeligvis etter noen, så de ville ha pass og forsikring og vognkort og alt mulig rart. Ja, men jeg spurte om vi var med I rally eller race da, for det var jo visst ikke helt bra da. Og vi forklarte sånn at det her det lite rallypreg over det her. Bilene går jo ikke fortere enn 90, og nei, vi kjører alene. Etter mye om og men så fikk vi jo tilbake passene våre og fikk dra videre. Uten at vi fikk egentlig noen forklaring på hvorfor de hadde stoppet oss. Men de ville gjerne vite hvor vi kom fra og hvor vi skulle, og ville helst at vi skulle komme oss derfra fortest mulig. Georgia har jeg ingen forventninger til. Jeg vet veldig lite om landet, men jeg har heller ikke noe ønske om å bli bedre kjent med det. Den 17. mai 2013 var det ikke bare I Norge man gikk I tog. Det ble også arrangert et demonstrasjonstog I Tbilisi for å bedre homofiles rettigheter I Georgia. Paraden ble møtt av tusenvis av voldelige motaktivister som ble ledet av det ortodokse presteskapet. Og et titalls mennesker fra det georgiske LGBT-samfunnet ble sendt til sykehus etter å ha blitt skamferdet med kors og andre stumpe gjenstander av den konservative mobben. Dette var også siste gang det ble holdt en offentlig pro-homofili-demo I landet. Kanskje ikke så rart Georgia ikke skriker vennlighet til besøkende. Nei, det er ikke. Det har gått veldig fint gjennom Europa og inn til Tyrkia og alt sånt. Hello. You have a friend. Yeah, three. There. På grensa til Georgia så var de litt mer strikt. Torkild kjørte bilen, og jeg og Kyrre da forventet ikke at vi måtte gå gjennom grensa. Og vi hadde ikke hatt på sko, så vi gikk jo som noen landstrykere. Vi hadde flisbelagte gulv fra Tyrkia til Georgia. Og alle så på føtterne våre, så lurte på hvordan uteliggere det her var. In hall. Yeah, three and me. Scanner control. Yeah, okay, yeah, no problem. De skulle skanne alle bagene, gå gjennom bilen. Det var I hvert fall veldig mye bilder og kopi av førerkort og pass og ja. Det var litt sånn uggent. Ja, det var litt spesielt. Det var like før julefingeren ble funnet frem. Ja. Det var faktisk det. De ransaket jo alt vi hadde. 2 ganger. 2 ganger. Altså, han har forsert, jeg vet ikke hvor mange år. Veiene I Georgia, de var helt elendige. Det var enklere for oss å kjøre utenfor veien på jordene. Jeg har aldri opplevd så dårlige veier noen steder jeg har vært. Jeg har veldig lite forventninger til Armenia. Jeg forbinder Armenia med vin, konjakk og sjakkspill.
Jeg tror kanskje også at det vil være ganske likt Georgia, kanskje. Vi hadde lest litt om et vann som heter Sevan Lake på bilder, og det vi har lest virket som et lite paradis i Armenia. Og Sevan Lake er litt sånn hjerte av Armenia. Det der folk har bodd, det der folk har fisket og egentlig holdt liv i store deler av befolkningen. Planen når vi kom til Sevansjøen, det var å finne en campingplass på strand og få litt sånn strandliv og campingmiljø. Men når vi kom dit, så var det var litt slitent. Vi fikk et tips om å komme oss litt vekk fra turistdumpen og komme oss litt opp i høyden så vi kunne få utsikt over sjøen. Så vi kjørte opp til det som lignet et gammelt, uferdig Sovjet-hotell. Det var helt forlatt, et halvferdig hotell. Det virket litt som det var sånn en spøkelseshus, egentlig. Så da tenkte vi, det her er jo perfekt. Det her finnes jo ikke noe bedre sted å overnatting enn et forlatt hotell. Det var for oss selv. Trodde vi. Ut av intet så kommer det en liten, gammel, krokete, haltende armener ut ifra. Jeg aner ikke. Men hva i verden kom han fra? Han bare plutselig var her. Han er ikke kjempefornøyd, da. Det viser kroppsspråket og mimikken uttrykk for. Vi spør jo på engelsk og med mimikk, og vi peker og lager teltillustrasjoner, om vi kan campe her. Nei, det var ikke noe heldig. Så vi fant fram en pils og ga til han. Han ville ha en pils. Ja, det ville han. Det var ålreit. Og den pilsen, den løsna på stemninga. Og etter vi hadde skålet litt med han, så da var alt greit. Then, sleep inside here. This, here, it's good? Perfect. Perfect. Very good. To Mongolia. Long way. March. Jeg er ganske sikker på at vi er de eneste gjestene som noen gang har og noen gang vil bo på dette hotellet her en natt. Da er det bra. Da har vi campen, da. Men jeg tror vi skal låse bilen i natt, da. Just in case. Sikkert bra. I starten så trodde vi Ovik var en sånn skikkelig særing av et utskudd. Men han viste seg å egentlig bare være en skjønn gammel mann som virket litt ensom, og som var glad for å få besøk av 4 nordmenn. Han bor i et sånn lite hus sammen med et svært Dutch. her. Det er Dutch. Dutch. Snakket ikke ett ord engelsk. Han snakket kun armensk og noen par gloser russisk. Ikke at det hjelper oss, da, men Danse og drikke og det skjer ikke ut i måneskjermen. Det er jo fint, det der. Og i stedet for å ligge på bakken, så tok han oss med inn bak en låst dør av noe som virket et gammelt kontor i det forlatte hotellet. Og vi skulle begynne å ordne mat, da. Og inne på det kontoret så drev han og rota med noe gammelt elektrisk utstyr, og det spraka og det styra. I hvert fall så fikk han fart på noe varmeelement på bakken som vi kunne bruke til å sette vår kasserolle opp og koke ris. Jeg vil at vi skal lage maten oppå den her, ja. Ikke begynne med gasstyret vårt. Ja, men det kan jeg gjøre. Det er supert. Jeg vet ikke hva jeg skal si engang, men det fungerte. Vi fikk kokt ris og mat og god stemning. Det var mye tegnespråk og miming. Men det fungerte egentlig ganske fint. Jeg tror vi satt i 6 timer kontinuerlig og snakket med han. Og med litt
fått bilder på telefonen og de riktige mimeuttrykkene, så gikk det egentlig overraskende bra. Og jeg tror vi alle sammen føler at vi ble kjent med Ovik. Altså, Ovik han ser jo ut som en karikatur av en eller annen massedrapsmann fra en skrekkfilm. Han er jo bare verdens søteste mann. Veldig ensom. Market. Tidligere på reiser så har jeg alltid pleid å ta med noen bilder fra Norge, for Norge er et lite land i verden, og det er veldig få som vet noe særlig om Norge. Det er en fin icebreaker om man er ute og reiser på litt obskure plasser. Skal jeg spørre om man er Kommunist? Ja. Ja, kan vi like så gjerne gjøre. Det er lov, det. Ja. Ovik? Kommunister? Nei. Nei. Sosialister? Papa kommunist. Papa kommunister. Ok. Far var kommunist, ja. Armenia i Sovjet, det var ok? Ja, det var ok. Ja, okay. Men jeg skjønner det da, for en som har opplevd kommunismen på ganske nært hold. Og han hadde far som er det. Og har bodd i denne plassen i over 50 år, og har kjent utviklingen. Virket som han koset seg veldig den kvelden. Det er ikke sikkert han hadde så mye venner og familie. Så han ble jo der i timesvis og bare satt sammen med oss. Og jeg tror han hadde en veldig fin kveld. Etter campingen så dro vi til et gammelt kloster som lå på en halvøy i Sevansjøen. Det var opprinnelig bygget dette her for syndere, så de ble sendt her til klosteret for å oppføre seg. Men det ble jo skamplundret av både mongolene og Timur, sant? Den blodtørstige. Det er jo litt sånn fett. Herfra og ut resten av reisen så kommer mongolene til å ha satt et eller annet preg på kultur eller historie i alle landene vi skal til. Midt nede i en sving der så stoppet vi for vi skulle ta litt bilder og se oss litt om. Og da kom det en kar tutende forbi. Han var tydeligvis en lokal vinprodusent som så sitt og kanskje få solgt noen flasker vin oppe i svingen der. Og ja, så klart, møte nordmenn på tur, så er det jo så klart ikke noe problem for oss å kjøpe noen flasker vin. Oi, det var ordentlig! Oi, Granat. Granataple. Det skal jeg ha. Det skal jeg ha. Skal ha en sånn. This is best of best. This is best of best and all. Ok, vi tar de to da. Okay, this one and the best of best. 2008. Vinautomobil, det der. Den var jo pakket full med vin. Av den beste armenske sort. Så dette her blir spennende i kveld. I dag så har jeg planlagt en liten overraskelse for de andre guttene. Jeg har nemlig fått meg en liten armensk shommi. Ok. Moshu. Så han skal vi på besøk til nå. Vi skal på besøk til en du har blitt kjent med. Jupp. I Armenia. Jupp. Når skjedde det her? Dette skjedde på et lite sted jeg liker å kalle internettet. Jeg aner ikke hva det er. Kanskje jeg skal ha med på en sjakkturnering. Jeg vet ikke. Jeg har faktisk ikke peiling hva han tenker. For å glede dere enda mer, så driver han en vingård. Så vi skal rett og slett få smakt oss noe vin, vi nå. De har en rik vinkultur her, som jeg tror kan dateres mange tusen år tilbake. Så jeg tror det skal bli et gledelig pust i bakken for alle mann. Nice, Torkel. Hello, I'm Lars. Nice to meet you.
Det som var veldig positivt og veldig interessant her, var at alt ble laget for hånd. De plukket druene for hånd, de sorterte dem for hånd både 1 og 2 ganger. De fylte på flaskene for hånd. Dette var en helt annen type produksjon enn det som jeg har vært borti før. At the harvesting times, we are hiring about 10 to 12 people working only at the morning time because it is important to harvest the grape before sun is making the grape hot, you know. What about the soil? Is it volcanic ash or something? Yes, of course. Here in Armenia, everything is volcanic. And the composition of our vineyard soils is, as you see, it is sandy with the stones. If I take this one? Yeah. Det var skikkelig søtt. På vinsmakinga så ble vi tatt inn i selve produksjonen av vin, og da hadde de jo stilt opp tønner med litt ost og aprikos. Vi drakk noen nydelige viner som vi koste oss med til langt ut på kvelden. I would like to thank you for visiting us. Armenia er regnet som et av verdens eldste land, med røtter som strekker seg langt tilbake i oldtiden. Nye arkeologiske funn tyder på at det er nettopp dette området som med rette kan kalles sivilisasjonens vugge. Og vinproduksjonen i Armenia var i full sving allerede for over 6000 år siden. De har med andre ord hatt nok av tid til å perfeksjonere kunsten. Vi snublet jo over en grotte rett ved Silkeveien, hvor de har funnet bevis, en gammel sko blant annet, som daterer seg til 6000 år tilbake, hvor det bodde folk. This part of the cave is the oldest part, and there are some clay barrels found and clay press for wine, and it's about 6,100 years old. So this is actually the oldest wine brewery in the whole world. Yeah, It's even documented. older than Egyptian pyramids and so. De holdt jo på å grave der mens vi var der. Det var jo ikke åpent for turisme enda. Og det er litt sprøtt å tenke på at de laget vin 4000 år før Kristus. Jeg vil jo tro at det grenser til steinaldersamfunn. Så tenk at de allerede på den tid lagde vin i noen grotter i Armenia. Det er jo litt surrealistisk tanke. På veien ut av Armenia stoppet vi på en av de gamle monumentene på Silkeveien, og det var en bru. En svær bru. Sjekk ut dette her, Lars. I helsike! Det er helt fantastisk. Dette ble bygget på 1200-tallet. Det var litt ærefrykt å stå på den brua der og bare kjenne at det her var faktisk brukt for 800 år siden på Silkeveien, den mest berømte handleruta i verden. Helt sjukt at den står fortsatt. Det er det. Silkeveien var et nettverk av handelsruter som knyttet middelalderens Europa til det fjerne Østen. Gjennom 1500 år var ruten fartsåre for karavaner som fraktet luksusartikler som tekstiler, gull, parfyme og te på tvers av kontinentet. Men kanskje mer viktig var utvekslingen av teknologi, kultur, religion og språk på tvers av landegrensene langs hele denne ruten. I dag kjenner mange Silkeveien gjennom historiene til den italienske eventyreren Marco Polo, som etter sigende tilbrakte store deler av sitt liv som handelsmann i de store karavanene. Det er et fint frampek for reisen vår, for nå skal vi holde oss mer eller mindre langs den gamle Silkeveien herfra til Mongolia. Der så du også den steinen med persisk skrift som forklarte veien videre for de handelsreisende som kom forbi her. Og sånne steiner var det vel på alle bruer langs Silkeveien med mer underveis. Ja. Hva sier du, Lars? Skal vi finne Torkel og komme oss til Iran? Ja. Ha et stykke igjen, vi. Nå følger vi bare skriften. Vi er på veggen. Ja, følg. Salam! Hei, hoi, salam! Du er som en statist i den siste Mad Max-filmen.